Wir Hey, da kommt ne. Broadcasting. Jeg har okkupert blåbygget her, og så har jeg fått laga en base midt på her nå. Har du okkupert den? Ja, jeg erobra det. Husker du åssen folk som gjorde det? Nei, det var jo den ene tanksen pluss de soldatene som jeg hadde, da. Når at jeg gjorde det, så fikk jeg den basen der. Det er jo sånn kulturreal-greier eller noe sånt. Oi sann. Jaha. Det kom noen fiender, da. Finner jo ut på hvor fienden er, i hvert fall. Is under attack. That one might have stick yet. What the hell you want? I am listening. Unit is under attack. Red reporting. VIP secured. Rescue helicopter on its way. Yeah. Some of the ICC assailants have been interrogated. They belong to a group identified as Belyi Voiki, the White Wolves. It is a mercenary group made up of former soldiers from the Transnistria War. Men han har tatt det på veldig easy, da. ICC prosecutor Ziad Al-Sharif's car has been cornered on the docks, Colonel. His bodyguards are trying to hold the terrorists at bay. Is here? Jeg skjønner. User entered your channel. Stabbing there. Target ahead. Permission to engage.
anti-tank missile defense. The Namer's iron fist upgrade could defeat them. It's available from the support bay. That one might have stick here. Okay. User left your channel. Had you smelled, Papa? User joined your channel. Tom Erik. On our way. Good. Yeah. Good. Yeah. Hello. Yeah. Yeah. User disconnected from your channel. I all verden da. Whatever you want. User entered your channel. Hører du meg? Ja, slår du av opp på hele tiden? Nei, jeg bruker forskjellige programmer som er rett til TeamSpeak. Det er en sånn testversjon av TeamSpeak, kanskje. Jaha. Ja, det spørs om det er en grunn til at det er en ny testversjon, kjære. Unit is under attack. Need some fighter support. Unit lost. Lærer en opp en måte å spille strategier, ja, egentlig. Ja, jeg skjønner. Ja, det er litt mer spill da. Jeg tror du lærer mer av det der tutorial-greia. Du får noe testet av ting nå, Jørg. Ja. Der var det noen fiender, ja. Tydeligvis.
else. This boat is positioning by me. Unit lost. They have guns now. Whatever you want. Sure. Unit is under attack. I'm all ears. New location in sight, sir. I'm going to die. Building ready, sir. Combat formation. Unit is under attack. I can hear the bullets whistling by me. Hur många testar paket? Kör hem det. Ja, det är att explosionen där som båda var bensinbilen. Unit is under attack. Var Tesla, jag skulle kunna bara bygga Tesla i kriget. Sånn. Det er bare noe fiender, gitt. Ja, ja. Det er kvart på tre alt klokka her, ser jeg. Unit is under attack. Whatever you want. Lofquist speaking. ICC Judge Henriksen has stopped responding. Get over there and find out his status. Heisann. Be careful. Those guys are wearing nano suits. What kind of terrorists have access to such equipment? Nå, bare... Ser på hva... Kanskje trengs, og ikke trengs. Å ta pillerene mine i dag og nå på kveldstida selvsagt. Rart det når at den setter og slår i hele tiden og sånn, vet du. Ja. Du må nesten ha sånn... du må ha sånn alarm på telefon. Ja. En som jeg lagt det som venn på Facebook, hun... plages med epilepsi. Hun... ja. Hun visste frem på Facebook hun at... hun har alarm når jeg skal stå opp, hun har alarm når jeg skal ta morgensmedisin, hun har alarm når hun skal ut og lufte bikkja. Du skal ha alarm når du tar middagsmedisin, og så videre, og så videre. Det var litt overdrivet da. Ja, men det er det, vet du. On our way! Det er... det er jo enkelte folk som har sånn. De klarer ikke å tenke selv.
Nei, det er ikke bare det, vet du, men jeg... Du kan si at det finnes mange som har mindre trua på seg selv enn det jeg har. Det er mange som har jævla dårlig selvtillit. Liksom, å nei, stakkars, men jeg kan ikke. Jeg kan ikke ta bussen til byen, fordi at på bussturen til byen så blir jeg syk. Ja, sånn, ja. Så det... Helt sjukt, vet du. Den har alarm for absolutt alt. Ja. Jeg er så heldig at jeg tar dosering to ganger per dag, da. Det har som regel vært når jeg står opp på morgenen, og når jeg går og legger meg. Det har vært... vært vanlig for meg, det har vært veldig trygt når jeg da har hatt noe godt til. Når jeg har stått opp i rett tida på morgenen, og sånne ting. Men nå er jeg jo borte så døgnvill, vet du, at da... Kanskje det du skulle gjort er bare å plotte inn de to alarmene, i hvert fall på medisinen. Ja. For den er jo sånn på en måte litt sviktig. På en måte. Ja, det... Du kan si at jeg har jo innsett det jeg nå, eller på dere der undersøkelser som jeg var med på, vet du. De som ville utrede hvordan folk har det etter at de har blitt operert. Der fikk jeg en rekke med spørsmål om... blant annet... om jeg måtte tørs å gå ut alene, om jeg måtte... fra en liten filleting til... Ja. Er du redd for at du får anfall? Er du redd for å dø? Og så videre, og så videre. Så det... Jeg vet at jeg har vært redd for å få et anfall i rykk og napp. Da har ikke jeg kunnet levd. Nei, sånn. Det var det ved likehold om 10 minutter. Ja. Jeg flyttet tilbake til Iron Force om 5 minutter. Den er logg ut inn. Ja, det er det, vet du. Åh? Derfor at byggene er blå. Det markerer jo om at det er noe folk i huset, eller ikke. Colonel, do not leave the ICC undefended. Nei, det var blå den andre byggen du tok oppå der før personen kom inn. Det er bare det at den er sånn sivile. Greier, tror jeg, og at det er noe du kan gå inn i. Nei, men det ble grønn når jeg gikk ut med karakterene, så. Det er tre stykker inn i, altså.
ber jeg dem gå ut, da blir den lysegrønn. Unit is under attack. Get help, the police are pushing by me. I'm going to die. Get help, the police are pushing by me. Grenadier here. Lock and load. Unit lost. Got a mission for us. We're doomed. Let me see that. Gi ham et lite bakangrep her òg. Nei, fader i land. Får ikke å hoppe over der, de. Da må jeg bedre gå rundt her. Det var kjedelig. Ok. Unit is under attack. Så der ja, nå tenkte han oppdaget. The judge is secured. Send in the chopper for evac. Contacts are converging on your position. Wait for the chopper, then get out of here. Wait for the chopper and wait here. Jeg snakker veldig dårlig engelsk. I'm all ears. Oh shit! They have gone, sir. We've got wounded over here. Unit lost. Where is it? They've got air support. They're going after the rescue chopper. Is it? Rescue 6-4 is down. I repeat, Redningshelikopteret ble felt. An extraction team is on its way to collect the judge, Colonel. Make sure he makes it safely to base camp. Unit lost. Get help, the bullets whistling by me.
mile in sight. Grenadier here. Lock and load. Hostile spotted. I can hear the bullets whistling by. Unit is under attack. I'm going to die. Tango ahead. Unit lost. Unit lost. Hostile in sight. I'm all you. I'm going to die. Get the other bullets whistling by me. I'm going to die. I'm going to die. I'm going to die. We've got wounded unit over lost. Here. I have about 3 minutes, Jan. I'm going to die. Unit is I have about 2 minutes, 15 seconds, Jan. I'm going to die! I'm going to die! We've got wounded over here. Her var det mer fiender enn hva det var ventet til, ja. Unit lost. Combat formation. I'm going to die! I'm going to die! I'm going to die! Unit lost. Whatever you want. Let the gun do the talking. I'm going to die! I don't think I will make it! Unit is under attack. They're gone, sir. Whatever you want. Any new order, sir? Oh. Unit is under attack. Whatever you want. Lock and load. Hostile in sight. On our way. Oh shit. I am listening. Combat formation. Unit is under attack. Berlin ready, sir. Finally, some action. I'm all ears. Unit is under attack. Unit Henriksen is dead. Call back your men. The Dutch army is taking charge of this. Vi bare på World of Warcraft Classic så blir det bare en server restart, skjer det. Jaha. Jeg ble defendet. Har du tatt? Ja. Men på WoW Retail, der blir det nedetid fra 6 til kanskje klokka 2 i morgen ettermiddag. Jaha. Såpass lang nedetid også. Og den vanlige retail.